Vi skal nå se på begrepene noseseptiv smerte, nevrogen smerte og overført smerte. Vanligvis skyldes smerter en stimulering av smertereseptor, altså det vi kaller av nosiseptor. Nosiseptor er en smertereseptor. Hvis vi for eksempel stikker oss her på låret, så vil nosiseptor bli stimulert, og så sendes det signaler med smertebanen til hjernen vår. En sånn smerte som skyldes stimulering av nosiseptor, kalles for en nosiseptiv smerte. Da er det selve smertereseptoren som er stimulert. Så kan det også hende at smerte skyldes stimulering av nervebanen utenom nosiseptor, altså et eller annet sted her. Det kalles for en nevrogen smerte. Og et eksempel på det kan være ischiasmerter, som ofte skyldes et skiveprolaps eller en skiveutglidning i ryggen som trykker på ischiasnerven. Så har vi begrepet overført smerte. Skriv det her oppe nå. Og overført smerte, men det menes at smerte som egentlig skyldes stimulering av smertereseptorer i indre organer, oppfatter vi som at det kommer fra et hudområde. Og det skyldes at smertefibre fra indre organer kan ha synapser på samme celle i ryggmargen som smertefibre fra hudområder. Et eksempel på det er smerte ved hjerteinfarkt. Smerte ved hjerteinfarkt kan oppleves å komme fra armen. Det skyldes at smertefølende fibre fra hjertet og smertefølende fibre fra armen, de ender opp på samme, har snakket med samme nerveceller videre mot hjernen i ryggmargen her. Og da ledes smertepulsen opp sånn til hjernen her oppe, til sensorisk bark, og tror hjernen at smerten kommer fra armen, selv om den egentlig kommer fra hjertet. Derfor kan en pasient med hjertefart oppleve smerter i armen. Det er også andre eksempler på overført smerte.